President. I samband med utbygging av nye kraftlinjer blir ofte stilt spørsmål om strålingsfare fra disse anleggene. I Eikefjord i Flora kommune er det stor uro for at den planlagte 420 kV-linja skal føre til økt kreftfare på grunn av stråling. Denne linja går nær skolen i bygda. I Norge er det slått fast at føre-var-prinsippet skal være et overordnet prinsipp i norsk miljøpolitikk. Hvordan blir føre-var-prinsippet konkret praktisert ved planlegging av kraftlinjer, og hva vurderinger er gjort i dette området? Statsråd Borten Moe. Det er Statens strålevern som er ansvarlig for de forskrifter og retningslinjer som gjelder for all eksponering vi blir utsatt for fra elektromagnetiske felt. Anvendelse av føre-var-prinsippet er på dette forvaltningsområdet erstattet av forsvarlighetsprinsippet, som innebærer at all eksponering fra elektromagnetiske felt skal være forsvarlig. Det settes dermed kriterier for når og hvilken risiko som kan aksepteres. Gjeldende forvaltningsstrategi om magnetfelt og helse ved høyspentanlegg er omtalt i stortingsproposisjon nr. 66 2005-2006. Her fremgår at ved alle planer, blant annet om kraftledninger ved bygg, skoler og barnehager, skal eksponeringssituasjonen kartlegges, og mulige tiltak for å redusere magnetfelt og konsekvenser av tiltak skal drøftes. Ved vurdering av tiltak bør en søke å unngå at bygg får magnetfelt over utredningsnivået på 0,4 mikrotesla. Høyere eksponering kan aksepteres dersom konsekvensene ved feltreduserende tiltak blir urimelig stor. For nye ledninger er aktuelle tiltak normalt endret trasé eller linjeoppheng. Kostnadskrevende kabling på høyere spenningsnivå eller riving av hus vil normalt ikke være aktuelle forebyggingstiltak. Dersom magnetfeltnivået er over 0,4 mikrotesla, bør tiltak vurderes, men det er ikke å forstå som en grense der tiltak alltid skal gjennomføres. Den enkelte sak må vurderes individuelt, og andre viktige hensyn kan tilsi at det legges større eller mindre vekt på magnetfelt. Etter krav fra NVE har Statnett i Ørskog-Sogndal-saken kartlagt all bebyggelse som ligger nærmere enn 100 meter fra senterlinja, med den antagelse at man da har dekket all bebyggelse som kan bli gjennomsnittlig eksponert for elektromagnetiske felt over utredningsgrensa på 0,4 mikrotesla. Skolen i Eikefjord er oppgitt til å ligge knapt 300 meter, eller 280 meter, unna ny kraftledning, altså 3 ganger så langt unna. Den vil med andre ord ikke bli gjennomsnittlig eksponert for elektromagnetiske felt over utredningsgrensa. Forskningsresultat gir ingen holdepunkt for å anta at det er en sammenheng mellom høyere magnetfeltbelastning i kortere tidsrom og helseeffekter hos barn eller voksne. Magnetfelt ved maksimal strømbelastning er derfor ikke relevant i det området representanten har tatt opp i dette spørsmålet. Etter mitt syn har departementet i Ørskog-Sogndal-saken behandlet spørsmålet om eksponering fra elektromagnetiske felt i tråd med de forskrifter og retningslinjer som foreligger, og basert på den strategi som Stortinget tidligere har behandlet. Bjørn Lødemel til tilleggsspørsmål. Takk, president. Disse her nye kraftlinjene de representerer mye frykt for de, i de områdene de kommer, og det er en reell frykt. Det ser vi også i Eikefjord, og vi ser det også flere plasser, og jeg skulle ønske at statsråden kunne besøke Eikefjord og også besøke de som får den linja nå nær inntil seg. Vi har også et annet eksempel i Ålfoten, der det også kommer den nye 420 kV kraftlinja planlagt i nærheten av skolen. Felles for begge disse prosjektene her er at traseen ble omlagt ved klagebehandlingen nå nylig, og dette her skaper stor usikkerhet. Disse her prognosene på stråling de bygger på kun 75% av makslast før disse linjene. Og det er stor forundring på hvorfor ikke en beregner strålingsfaren ut fra 100%, altså maksbelastning ved strøm i disse linjene. Vil statsråden sørge for at disse retningslinjene blir endret, slik at det blir makslast som er lagt til grunn for beregning av strålingsfaren? Takk, president. Det er riktig at dette er en ny linje i Sogn og Fjordane, men 420 kV kraftlinja er ikke et nytt fenomen i Norge eller i det norske samfunn. Det har den norske befolkningen levd med
og ved siden av i generasjoner. Det må vi legge til grunn at kommer til å fortsette. Jeg opptatt av at vi skal kontinuerlig utvikle kunnskap knyttet til eventuelle skader knyttet til elektromagnetisk stråling. Den type grenseverdier og hva som relevant å sette, i aller høyeste grad først og fremst et faglig spørsmål, og jeg kjent med at det et spørsmål som opp til jevnlig vurdering. Så det også sånn at ved bygging av nye linjer så det vanskelig å unngå å legge det i nærheten av steder der det bor eller oppholder seg folk, men jeg synes at gjennom en lang konsesjonsprosess og klagebehandling at vi har fått fram gode, helhetlige løsninger alle steder Bjørn Lødemel. i landet. Takk, president. Strålingsfare skaper frykt. Det må vi bare slå fast. I Oslo har Hafslund fått løyve til å grave ned flere høgspentkabler i en gangveg på Skøyen som adkomstveg til barnehage og skole. Dette skjer på tross av at forskerne ved SINTEF sier at dette vil overstige mange ganger det som forsvarlig. Vi vet at stråling for kabler sterk rett over kabelen, i motsetning til ved luftspenn der strålinga går lenger ut. På en slik gangveg vil barna være tvinget til å bruke denne gangvegen på veg til og fra skolen. Derfor mange redde for at det skal være farlig. I stortingsproposisjon 66 står det at det foreliggende risiko for en svak økning av leukemitilfeller ved varig opphold nær magnetfeltene tilsier at etter regjeringens vurdering at en søker å unngå etablering av feltpåvirkning der dette kan gjøres uten større kostnad og ulempe, og at en bør foreta utredninger og vurdere tiltak. Vil statsråden sørge for å ta initiativ til at dette temaet blir grundig omtalt i den nye nettmeldinga? Statsråd Borten Moe. Når det gjelder det eksempelet som representanten Lødemel tar opp på Smestad, så ber jeg om forståelse for at når det ikke meldt inn på vanlig vis til spørretimen, så ikke jeg forberedt på å kunne svare på det. Det vil departementet selvsagt gjøre, hvis det blir oversendt oss enten som et skriftlig spørsmål eller til neste spørretime. Så tror ikke jeg det noe uenighet om at vi skal prøve å unngå å forebygge eventuell påvirkning av elektromagnetisk stråling så langt det lar seg gjøre. Det blant annet derfor vi søker å holde den type installasjoner så langt unna bebyggelse, skoler og steder der folk oppholder seg mye som overhodet mulig. Men det vanskelig å få fram denne infrastrukturen, som sagt, uten at du i nærheten av steder der folk bor og oppholder seg. Jeg legger til grunn at vi kontinuerlig har oppmerksomhet rundt disse spørsmålene. Om det skulle dukke opp ny kunnskap, ny viten, så må det selvsagt få konsekvenser for vår forvaltning og vår praksis.